Skål. Så tar du begge hendene I bakken. Gulvet da, blått. Så du. Sånn, blått. Så kan du ta den her og trykke på oppover. Så kan du løfte på riktig der veien etter hvert som du dropper. Fint det. Det går bra. Så kan du ta hånda med her. Så kan du reise opp.